Gode partivenner, nå det et par, tre dager igjen til valget. Det nærmer seg med stormskritt. Nå jeg inne med en tur på Stortinget, mitt sluttfaste valgkampen. Og det jo det det handler om, til sånn sist. Hvem det som skal være stortingsrepresentanter? Løfte fram folks interesser rundt omkring i Norge. Og vi vet at det kommer til å være ganske få stemmer som avgjør ofte siste mandaten i ulike fylker. Så derfor det så viktig den felles innsatsen vi gjør nå de siste dagene, at du ringer til naboen din og sier, nå må du gå og stemme da. Hvis du kjenner deg en eldre dame som ikke du er trygg på å ha kommet seg til stemmelokalet, sier du skal ikke ha skjuss, så kan jeg kjøre deg, slik at du får stemme på Senterpartiet i høstens valg. Eller at dere stiller opp på stand, deler du på en kopp kaffe, lytter og lærer og overbeviser folk om at nå må vi ha en ny regjering. En regjering som ser at vi må satse på tjenester nær folk. Sikre nasjonalt eierskap til naturressursene, sånn at vi kan bruke naturressurser og skape arbeidsplasser og verdiskapning her. At vi må ha en god beredskap, både på store steder og små steder. Og at vi må ha en skatte- og avgiftspolitikk som gjør at vi utjener forskjeller, ikke forsterker forskjeller. Og en del av de avgiftene som har økt, for eksempel kostnadene på strøm, men vi slår veldig urettferdig ut når strømprisen går opp. Og der må vi både se på avgiftene og få dem ned, men også få mer nasjonal styring som gjør at vi klarer å holde en lav strømpris, at vi bygger industri og arbeidsplasser, og klarer å få fram nye grønne arbeidsplasser. Altså arbeidsplasser med basis i våre store naturressurser. For vi har jo den praktiske miljøpolitikken, der vi får ned utslipp uten å øke forskjeller. Vi har politikken for store og små steder, der vi skal ha tjenester, også på de små stedene, men også lokal politi i byene, sånn at de kan ta i tak i det forebyggende arbeidet. Så har vi da sammen klart å løfte partiet til en helt annen styrke enn det har vært noen gang. Nesten noen gang da. I EU-kampen i 93 så var vi på samme styrke, men det er jo nettopp fordi at vi sto også da opp for det nasjonale folkestyret. At Norge skal styres av folkevalgte som kan kastes i valg. Så nå må vi bare mobilisere det vi kan. Få folk til å gå og stemme. Og så skal vi på mandagskveld forhåpentligvis kunne feire et av de beste valgene i partiets historie, og sørge for at landet får en ny kurs der vi utvikler hele Norge. Men godt valg, og takk så mye for innsatsen.